Ja, hei du, det er Stangeland fra Teknisk Etat, Sandnes kommune, så ringer jeg. Du, nå ser det ut til at alt er gått i orden med den tomten din, men det ser ut til at vi må bygge en pumpestasjon der. Hvordan mener du pumpe? Vi må bygge en pumpestasjon, ser det ut til, inn på tomten din, der disse to kommene er. Ja, gjerne det. Ja, og det må ikke til... eller du må ikke ha noen busker rundt den eller noe sånt, det er ikke noe problem for brandvesen å finne den. Ja. Men det er to forskjellige versjoner, den ene er nok så billig, den billigste den er på 15 000. Den er 7 kvadratmeter, men den er 6 meter høy, eller du kan få en dyrere som koster 22 000. Det er pumpestasjon på 3 meter høy, men den er 15 kvadratmeter som eventuelt går inn på tomt og di. Ja. Og det er den som jeg ser de har satt kryss på her, så det er det som ser ut som skjer hos deg, at det blir bygd en pumpestasjon der som er 3 meter høy med 15 kvadratmeter. Ja, hvis de bygger den, får jeg alt vei, eller klovann kloakk gratis da. Da står det at du ikke får det her. Da står det at jeg ikke får det, ja. Ja. Så, men det som det ser ut at du må betale 60% av denne her pumpestasjonen. Skal jeg måtte betale den? Ja, siden det ligger på tomt og di. Ja, for det så er han Rydning, sånn jeg snakket med han. Ja. Så sa han det, hvis ikke de vil flytte det da, så bare får du folk til å flytte det ut i veien, så sender du regningen til kommunen. Ja, nei, sånn fungerer det ikke altså, for det er jo du som har kjøpt tomt, og du var jo klar over at det er disse her... Ja, men det er jo aldri tinglyst og spurt hverken han som kjøpte tomt eller meg om det kunne ligge der. Ja, men de ligger nå der i hvert fall, ja. Ikke sant? Sånn så han gjør også kjøpte tomt der, så fikk han opplyst at de hadde gravt at de skulle låge i veien, men de var havnet feil, for de la de før veien kom. Ja, men altså, du har jo kjøpt tomt og sånn som han er nå, ikke sant? Ja. Og da har du kjøpt deg tomt og er fullt klar over at de kommene ligger der, og da er det altså ikke vårt problem. Hvis du vil ha dem på tomt og de ser det greit, men da må du betale 15 000 for den minste pumpestasjonen, og den er jo ikke mer enn 7 kvadratmeter, men den er 6 meter høy. Men den kan du jo male i fine farger, så det ble jo ikke så forferdelig å ha den på tomt da. Nei, det ble jo ikke det, men da minker jo tomt hele veien. Jo, men... Kan jeg få snakke om litt med folk før jeg bestemmer meg? Skal jeg ringe deg igjen, nei? Jo, men jeg skulle gjerne sendt noen folk opp deg der nå i kveld. Til å kikke på og tegne og for å legge til en pumpestasjon der. Ja, og så derfor tenkte jeg bare at de får... hvis du kunne bestemt deg akkurat nå hva for en pumpestasjon du ville ha, så kan vi bare begynne å bygge den allerede på mandag, og så sender vi deg regning. Så sender vi meg regning, ja. Det er faen så sprøtt at jeg holder på å gå hekten av kommunen nå. Et år har jeg holdt på med den tomten for å få noe godkjent det. Det er helt vanvittig, for det er en mann har sått opp papirene ned og sagt at han ikke hadde det i 5 måneder. Og som det går, så lager han Åsnesen det til, og så går det 4 måneder før de får det ut igjen etterpå. Jo, men altså... Og jeg sier det at det er kommunen, altså, det har jeg i halsen. Jo, det er greit nok, altså, men her har vi et problem med at vi har to kommer, og de ligger på de tomt. Ja, men hvorfor har det aldri stått på kjøte målebrødspapirer? Ja, men du kikket jo på tomt og før du kjøpte den, da. Ja, jeg kikket på tomt, ja. Ja, riktig. Og da så du jo disse kommene, og da burde jo alt være i orden. Nei, vi så de ikke, for de er overgrote på den tomt, da. Så du ser de ikke. Ja, men du ser de når du går nærme, altså. Jeg har jo selv vært på tomt og sett. Ja, hvis du går nærme og leder deg til de, så finner du de, ja. Ja, og det... Men da hadde han Gjøvåk også fått beskjed om det, at de kan flyttes. På grunn av det at de skulle ikke låge der, og det har aldri blitt fått lov til at de ligger der engang. De har bare låget der hele veien. Jo, men Gjøvåg har ikke... Jeg kan ringe deg tilbake igjen i 13:30, og så skal jeg gi deg et svar. Da har vi gått. Vi går når klokka er 13:30 med. Ja, da skal jeg ringe deg før det. Ja, men Gjøvåg har ingen autoritet til å si noe sånt til deg. Det som jeg må vite nå, jeg sender mine gutter ut om en kvarter eventuelt til å sette opp tegningene, så kan de begynne å jobbe på den på mandag hvis de går opp og kikker på tomt og i kveld, så da må jeg bare vite at om jeg skal sende deg regning på den lille pumpestasjonen, den på 7 kvadratmeter, altså 6 meter høy, eller om du vil ha... Jeg har ingen regning i det hele tatt. Ja, men du må jo betale for dette her. Jeg skal ikke ha noen regning, jeg. Det er ikke faen ikke min pumpestasjon. Ja, men du har kjøpt tomt da, med disse her kommene på. Kan jeg få snakke med en par mann først, før jeg gir noe svar til deg? Ja, da går vi bare opp, og så finner vi den pumpestasjonen som ser mest rimelig ut der fra veien, sånn at brandvesenet kommer lettest til, så får jeg bare brandsjefen der oppe da, og bestemme hva komme han vil ha. Ja, gjør så du vil du, men du skal få folk på nakken. Ja, hva mener du med det? Nei, bare vent der, du. Så ser du. Men du, Bjørn? Ja? Det er Kristian i Radio 1, jeg er radioen som ringer. Din kødd. Har snakket med Bjarte du til selv. Din snig.
Den der skal du få igjen, Kristian. Nå har jeg kast så jævlig med den kommunen at jeg er ro.